relativt fersk I det der. Ja. Vil du fortelle hvordan du ble med I det der? Jeg fikk en telefon da, vet du. Var en av verdens mest kjente krimforfattere. Og det klart, det teller jo det. Nei, men jeg kjenner jo litt til gutta fra før, og som band så har vi jo vært litt sånn samtidige. Jeg begynte jo litt grann etter de der, men vi har liksom gått parallelt gjennom tidene. Og jeg tenkte vel kanskje at det skulle bli... Skulle holde hardt og bli spurt om å være med I de der etter at jeg sto på jobb en kveld I Oslo for mange, mange år siden. Og da kom inn en gjeng med gutter fra Molde, og det var jukebox der hvor jeg jobbet på jobb. Så de spilte Rømba med Gunt 37 ganger på rad, og da tenkte jeg at det bandet der lever ikke lenge hos meg. Tenkte jeg, hyggelige folk og sånn. Men så gikk det noen år, så ble jeg oppringt av Jon Espe, og så da var det vann under brua. Og det, dere har jo sex appeal blant folket. Utrolig. Og det... Det skal ikke stå på meg I hvert fall. Men hva drev du med før du ble med I det der da? Nei, da drev jeg med det jeg vanligvis gjør. Spiller egne konserter og gjør ut plater og musiker på heltid. Så det har vel spilt en 1700 konserter nå I løpet av snart 20 år. Gitt ut 8 skiver. Så jeg, alle de lørdagene vi ikke spiller med de der, da har jeg et par tre andre jobber som jeg skal spille da, som med forskjellige konstellasjoner og meg selv. Så jeg har levd et langt musikkliv før jeg ble ringt opp av en forfatter. Da lurer jeg på den her flosshatten. Ja. Du Norges svar på Slash? Ja, Slash svaret på Slash, men jeg synes jo alltid at det sånn at selv om en fyr I 1979 tok på seg en flosshatt, så skal ingen I resten av verden få lov til å gjøre det I 2015, liksom. Det jeg ikke med på, men det var vel egentlig mer det at jeg, fordi jeg ikke hadde øvd en gang, så tok jeg med meg en flosshatt I stedet. Jeg tenkte kanskje jeg skulle redde meg unna på det, og det funket for Jon Espe, det han synes det var, han husker ikke så mye at jeg ikke kunne den sangen, han husker at jeg hadde på meg flosshatt. Så hvis jeg lovte å ta med den flosshatten hver gang, så var jeg påtenkt I bandet, da. Og da synes jo jeg det helt luksus å være over 40 år og få lov til å plutselig gå med flosshatt på jobben hver dag for første gang I mitt liv, det jeg veldig fornøyd med. Kan du legge til at vi synes jo den flosshatten var fantastisk fin, men det var liksom ikke bare en helt vanlig flosshatt. Den hadde montert sånn lys, LED-lys fra Claes Olsson rundt hele, så den liksom når Unni trykket på en knapp så blinket det. Så det, vi synes det var veldig flott den hatten, så vi var helt henrykt alle sammen. Så vi var det var der det lå! Utrolig, utrolig gøy at du har blitt et ikon. Jeg leste jo også en artikkel om at du gjerne ville ha en turnébuss. Ja, fordi at gutta spurte om, ja vi drar jo på turné og sånn. Ja, det er fint, sa jeg. Jeg klar for turné. Jeg kan mye om turnéer. Ja, og så da drar vi da og da, og så, ja men skal vi være borte en måned, sa jeg. Nei, hvordan det? Nei, altså hvordan skal vi få gjort dette her? Ja, nei, vi drar, vi flyr dit og dit, og så flyr vi hjem igjen. Og så helgen etter så flyr vi dit og dit, og så flyr vi igjen. Og så vi skal ikke på turné. Jo, det sommerturné. Det ikke turné hvis man spiller én jobb om gangen og hjemme og sover I sin egen seng, vet du. Så jeg var jo helt klar for turnébuss, og det jo lovte meg turnébuss, men vi trengte jo ikke den I resten av uka. Så da ble det strøjobber, som jeg kaller det da. Men jeg tror kanskje vi turnerte litt fra oss på 90-tallet og tidlig 2000-tall, kanskje. Neida, men vi har jo lovt Unni mer turné. Så vi må jo holde hva vi lover. Vi var ganske nære I fjor sommer. Vi synes vi jo slo veldig på Stortrommen. Vi klarte å gjennomføre 25 konserter totalt da, I 2014. Det var mye. Fordelt på 3-4 måneder, ja. Det mye. Men nå vi fortsatt I gang. Vi spiller fortsatt. Riktig nok så nå har det vært sånn som Unni sier at det har vært spredte konserter nå den sommeren her. Men vi håper og ønsker å bombe litt løs sommeren 2016 igjen. Så da blir det buss? Om det blir stor buss, det jeg ikke så sikker på, men I buss I en eller annen form eller fasong, det kan vi jo kanskje love ned. Ja, jeg tenker ikke på 7-setter da på vei fra flyplassen bare, altså. Det holder ikke. Nei, det må være sånn at vi kan gå og legge oss I bussen og sånn. Det ønsker jeg meg I hvert fall. Men det en ting jeg lurer på, til dere musikere, dere spiller mye konserter, dere ser mange forskjellige scener, og så har dere gjerne noen krav. Og så lurer jeg på, har dere en sånn must-have på Raideren deres? En ting dere må ha? Twist! Ja, det er jo twist. Twist, da. Det må vi ha. Vi må ha sjokolade. Twist eller Kong Håkon konfektsjokolade.
Nej, det jag vill säga det, alltså det är väl det att det är väl någon I bandet som tänker så många tankar konstant och nonstop att hjärnan tränger rätt och slett konstant tillgång eller föda på socker. Alltså det är konfekt eller Kong Håkon och så är Unni du är väl på cider. Ja, jag syns ju cider och salmiak, lakris och friska bär och sån är stas där och vit choklad och sån men det har jag inte sett så mycket till det ända. Cider det kommer. Ja, men men twist är en förbannelse för oss andra. Ja. Det är inte bra. Vi lägger på oss I loppet av sommaren. Alltså det tyter twistpapper ut av. Alltså här om dagen så skulle jag ta ut och torktrommeln till kärsten min och det var bara det låg massa tomma twistpapper I botten på torktrommeln och det han har inte köpt det själv för att se det sån. Nej, alltså det är inte någon fler ting. Vi är väldigt ordinära där. Vi har varit runt och spelat på I många många år, men det är liksom något vi undrar oss nu då. Twist, Twist och Kong Håkon och äppelsider. Ja. Hur var det då att lära alla låtarna till de där? Det är ju allt som sitter ända för så vitt men nej jo det alltså själva låten de där låtarna är inte så väldigt komplicerade men de är snediga och de är smart lagade och de är ju väldigt sån likandes så mitt problem var när jag fick en 15-20 låtar I fanget på en gång så blev det mycket som många lösningar som alltså man säger ju det att en skomaker jobbar liksom runt sin läst och det gör också låtskrivare jag brukar ju och recirkulerar som låtskriver någon lösningar som jag är väldigt glad I någon vändningar och någon tonesprang och någon ackordrekkefölder och sånt det samma gör ju Jon Espe. Och för mig som kom rätt utifrån och rätt in och hade självklart hört mesteparten av låtarna för men det var det liksom han brukar ju någon gång de samma tricksen och det är ju därför nästan alla låtarna han slipper ut och som dere spelar in och som vi spelar på scenen blir hits också det är en ändlös hitparade men med många av de gode gamla tricksen som han har och då kan det bli faktiskt lite förvirrande sånt ska vi säga det var intron på nej det var den andra låten det är nästan likt på akkurat den och då ju mer sånt stoff du får som du måste skilja från varandra som I utgångspunkten är lagat för att folk ska ha det kult det syns jag det var lite mycket på en gång och jag är ju inte elgitarrist som av den förstand så jag har ju det att inte spela var eneste tone men heller spela någon höga välvalda toner inemellan det har varit lite hårt.